President, det å være ensom, det kan være vondt. Og det er nok mange av oss som i større eller mindre grad har kjent på det i løpet av livet. Etter koronapandemien har vi sett at ensomheten i samfunnet vårt har økt blant unge og eldre. Rundt 3 av 10 unge opplever ensomhet, og nesten 4 av 10 eldre over 80 år føler seg ensomme. Forskning viser at ensomhet påvirker helsa vår negativt. Det kan føre til psykisk uhelse og redusert livskvalitet, og det kan være en risikofaktor på lik linje med fedme, inaktivitet og røyking. Når vi ser at ensomhet øker, og vi vet konsekvensene det har på helsa vår, så trenger vi flere virkemidler for å forebygge og redusere ensomhet. President, hver morgen når jeg går til jobb her på Stortinget, så går jeg forbi en kafé der det står på vinduet at vi kan ikke se ensomhet, men vi kan snakke om det. Og en av de som har snakket åpent om å være ensom, det er Roar Lillebostad. Han traff jeg i mai, da jeg var på besøk til nabokafé på Sagen i Oslo, som er en uformell møteplass der folk kan komme for å bli kjent med hverandre og møte frivillige fra Røde Kors. Og Roar, han sa det rett ut. Ensomhet, det er skadelig. For han så var det en dørstokkmil å ta initiativet til å få en besøksvenn og oppsøke ulike fellesskapstilbud. Men Roar klarte å gå over den dørstokken, og i dag så har han nådd drømmen sin om å være et forbild for andre og jobbe for å motvirke ensomhet. Samfunnet vårt trenger flere forbilder som Roar om vi skal få mer åpenhet om det å være ensom, og om vi skal klare å forebygge og redusere ensomhet. President, Høyre fremmer i dag 3 forslag sammen med flere andre partier for hvordan vi skal klare å forebygge og redusere ensomhet. Det første er at vi må ha en nasjonal handlingsplan med konkrete tiltak. Det andre er at vi må ha mer forskning og økt kunnskap om tiltak som motvirker ensomhet. Og det tredje er at vi må styrke samarbeidet mellom det offentlige, næringslivet, arbeidslivet og frivilligheten. Og president, jeg er veldig glad for å se i innstillingen at det er flertall for forslagene, med unntak av Arbeiderpartiet og Senterpartiet som stemmer imot. President, en økt innsats for å forebygge og redusere ensomhet vil utgjøre en forskjell for de som opplever ensomhet i samfunnet vårt. Men selv om det er mye samfunn som helhet kan gjøre, tror jeg det viktigste det er hva hver enkelt av oss gjør. Som å være mer raus med hverandre og stille opp for hverandre. Det kan være å invitere naboen på en kaffe, si hei eller smile til noen på butikken, eller som en del av frivillighetens år melde seg som besøksvenn. Ensomhet kan være skadelig, og derfor er det så viktig at vi tar det på alvor. Og med det så tar jeg opp Høyre sine forslag i saken, president.